Yo, lads! Hva skjer? Så det er ikke ofte jeg gjør det her, men jeg bare går nå og spør dere der ute. Hvis du er en GFX-maker, eller lager banners og trimmers og sånt, eller du kjenner noen som gjør det, så vennligst be dem kontakte meg på den mailen som er nede i desk her. Det er da danny.nekter@hotmail.com, siden da trenger jeg egentlig litt hjelp, og vi kan snakke om eventuelt hva du skal ha for å lage det her for meg. Det må være Minecraft, banners og tømmer sånt du lager, og profile pictures. Jeg vil bare si noe på at jeg trenger det til den nye klanen min, som er da Imperium oppi Pyongyang. Så jeg trenger to banners, og to profile pictures, og en tømmer som skal være CV-tømmer. Og en til tømmer som skal være sånn fenster-tømmer. Så dere trenger to banners, to profile pictures og to thumbnails. Så hvis noen av dere synes dere er flinke i det, eller kjenner noen som er gode, så gjerne be dem kontakte meg, så skal vi snakke om da hva eventuelt, hvordan vi skal gjøre det. Eller så kan du også skrive Skype-navnet ditt nede i desket, så skal jeg deg på Skype, så tar vi det der også. Så ja, uansett, det var egentlig det, så tusen takk for at du så på videoen, så snakkes vi neste video, folkens. Peace out.